I dag er en stor og flott dag for alle som jobber og er elever på Skjold skole. Vi har fått tatt i bruk et nytt og flott bygg som har vært etterlengta for oss alle. 1. mars 2018 så brant deler av skolen ned, og både ungdomsskoleavdeling og kunst- og håndverksavdeling, naturfagsavdeling og skolekjøkken ble til dels ødelagt mens denne brannen den herjet på skolen. Administrasjonsavdeling og personalrom ble også ødelagt. Men nå har alt sammen blitt bygd opp igjen, og vi skal få ta en rundtur i de nye lokalene og se oss om. Nå har det jo vært et litt annerledes år, dette året 2020, så derfor så blir det en sånn virtuell omvisning. Og vi ønsker dere velkommen inn. Først så kommer vi inn i den nye administrasjonsavdelingen, og sånn utseendemessig så kan det nok ligne litt på sånn som det var før brannen. Ser at vi har fått satt opp en ny skranke, smittevern til takene, ser dere står klar. Og bak glassveggen der sitter Marit. Vi fortsetter bortover her, og der ser vi jo kontorene til administrasjonen. Sant? Inspektørene, de finner vi inne ved gangen her. Her sitter Helge, ser dere. Og lengst inne har vi rektor sitt kontor. Der sitter fremdeles Bamsen etter introduksjon første skoledag for første klasse. Og da kan vi ta en tur videre bortover mot ungdomsskoleavdelingen, en sånn snartur der til. Og på vei mot ungdomsskoleavdelingen så kan vi jo gløtte inn på det nye personalrommet som har fått nye, fine møbler, ser dere. Det skal nok ikke stå helt sånn når vi er ferdige og har satt det der vi vil ha det, men og litt kot på veggene, det skal vi også få opp etter hvert. Videre bortover gangen her så ser en jo at helsesøster skal ha sitt kontor bak denne døra. Vi kommer til å ha to helsesøstre på Skjold skole dette året. Går en videre, så har rådgiveren fått flyttet tilbake igjen der han hørte til opprinnelig før brannen. Og her ser en jo inn i det som i utgangspunktet var en vannskadet ungdomsskoleavdeling, i hvert fall delvis. Lenger borte i gangen her så ser en jo at det har kommet opp en glassvegg, fremdeles med en sånn rød og hvit markeringsteip. Det skal se finere ut etter hvert, men bak den glassveggen der skal det etter hvert komme bibliotek. Vi har fått satt opp hyllene, men det å systematisere et bibliotek tar jo litt lengre tid enn som så. Så det er så langt vi har kommet. Rett frem så ser vi jo at der er noen gardiner, men der er det kommet på plass igjen et godt møterom. Når en står her nå, så ser en jo på en måte en av de store fordelene med sånn som en har bygd det nye bygget, der en kan stå i enden her og faktisk se helt til enden av det som er nytt. Sånt var det ikke før, da måtte en ut og inn i litt trangere korridorer og sånt for å ferdes rundt på skolen. For dette gir jo en veldig god oversikt over det hele. Og nå er vi jo tilbake igjen i midten av skolen, der Marit sitter bak skranken. Og det blir på en måte et sånt nullpunkt det da. Sånn at hvis vi går inn denne korridoren, så vil vi kunne se at der er installert og satt opp nytt kopirom. Litt organisering gjenstår jo her, men et veldig godt utgangspunkt det blir. Her er det lagt nye og kjekke garderober for lærerne. Går en videre her, så går vi inn i kunst- og håndverksavdelingen, som en ser har fått gode nye utganger mot skolegården. Her går en jo videre inn i kunst- og håndverksavdelingen. En ser at dette også er et rom som krever litt arbeid før det er klart undervisning, men lyst og fint er det blitt. Ja. Så fortsetter vi videre bortover den korridoren der de nye klasserommene er. Nye melkekjølere er installert. Det kom litt vatten ut av disse, så vi sliter litt med det, men det blir nok bra etter hvert, skal du se.
Her jo et klasserom som normalt 4. klasse holder til i. Der er det to som har hatt bursdag i sommer, som vi ser. Nå er de ute og har friminutt, så vi skulle gjerne fått hilst på dem. Men sånn ser det ut her. Og det er satt opp nye og gode og moderne skjermer i klasserommet. Bak i klasserommet så ser dere at det er satt opp et stort og godt grupperom, sånn at en kan tilpasse undervisningen godt. Videre bortover korridoren. Som en ser her, gode og fine lysforhold. Er det satt opp delingsrom som skal tas i bruk, sånn at en kan dele klasser opp i mindre grupper og undervise i det som elevene har bruk for, tilpasset godt der òg. Det er viktig. Fremdeles ikke helt klart til bruk, men i løpet av en uke så tenker jeg at det skal være på plass. Her venter vi på nye og moderne garderobeløsninger som skal installeres i løpet av 14 dager ca. Det blir kjekt. 6. klasse, de har fått sitt rom her, og en ser at de har fått utlevert bøker og iPader og den slags i dag. Litt utradisjonell måte å bygge et klasserom på, egentlig. Men fortsetter videre mot mer fagrom. Og det første vi kommer til, det er naturfagsrommet, som en får her. Masse arbeid som gjenstår før rommet er klart til naturfagsundervisning. Men det er lagt et godt og flott sånn forberedelseskjøkken som vi skal ta i bruk her. Så her blir det masse god realfagsundervisning etter hvert. Lengst borte i korridoren så har vi jo skolekjøkkenet som skal tas i bruk. Lyst og lett og fint og gode lokaler. Der er litt rørleggerarbeid og sånt borti hjørnet her før rommet er helt klart. Men dette kommer til å bli veldig gode lokaler til å få drive opplæring i mat- og helsefaget. Så må vi jo raskt innom og hilse på en av klassene som har tatt dette nye bygget i bruk. Og da er det 4. klasse vi kommer innom i dag. Velkommen til 4. klasse. Sånt. Og her ser dere de sitter akkurat sånn som de alltid pleier å gjøre. I hvert fall når det banker på. Og så hender det av og til at de faktisk har bruk for å snakke, og da sitter de ikke sånn som dette. Men her ser dere at de har fått godt med plass. Og det har de fått. Kan vi bort og hilse på en Halvard? Han hadde lyst til å si noe om hva han syns om det nye klasserommet. Han sitter midt her bak han. Jo, jeg synes det er veldig mye fint og liksom helt nye pulter. Det er liksom mye større, liksom. Du får bedre plass. Mm-hmm. Det er jo helt nye, pulter og stoler i klasserommet, ja. Sant? Til og med til de voksne. Ja. Ja. Og så er det liksom en helt ny skjerm. Mm-hmm. Og tavla er mye større, liksom. Det føles som alt har blitt større. Og så har jo dere blitt litt større også siden sist dere var på skolen, sant? Ja. Ja. Til og med dere har blitt større. Så bra. Takk skal du ha, Alva. Sånn. Snakkes senere da, 4. klasse. Ha det! Da håper jeg at dere har fått et godt inntrykk av hva de nye skolebygget på Skjold skole har blitt. Takk.